Her værmeldingen for Europa fredag den 14. juli fra Alternativ Institutt. Maksimumstemperaturen vil I Oslo være 20 grader. Det ifølge Miljøpartiet De Grønne brennhet og vil forårsake lava til å flyte. Stockholm 24 grader. Går vi lenger vestover mot Dublin så det 18 grader I morgen, så det irske folket må nok finne badestrendene for å overleve. London 22 grader. Og for ikke snakke om Paris som har 35 grader I morgen. Roma kan skilte med 33 grader, mens I Wien I Østerrike det 30 grader. Riga, en latvisk hovedstad, den 22 grader. Takk. Ønsker du å støtte Alternativ Media med 49 kroner I måneden? Send sms til 2003, kodeord AM49. For å avslutte avtalen, send AM49 stopp til 2003.